De fleste i Norge er opptatt av bo, og hvordan de bor, og det her med bolig. Men kanskje i mindre grad boligpolitikk, ettersom vi ikke har noen boligpolitikk. Det var der jeg gikk inn i det her selvbyggerprosjektet på Svartlamoen i Trondheim, hvor fem familier sammen har bygd fem hus, pluss et felles vaskerom og gjesterom og litt sånn lagerom. Dels motivert at jeg hadde lyst på en plass å bo, som jeg kunne forme selv som jeg ville da, ut fra hvordan det er. Og etter hvert min samboers drømmer er, hvordan vi hadde lyst til å ha det, høyt i taket. Og det var noen sånne sentrale spørsmål da, som vi drev og diskuterte her, min nabo Markus Lanto, som også er kunstner. Og hvordan, om det går å bo i en skulptur. Om det er en skulptur, ja, på en måte er det en skulptur, og på en måte er det et hus. Det er jo også et hus som er bygd av gammel kunst, for jeg har brukt restematerialer fra kunsten, når jeg har demontert installasjoner og sånn, og ja, forskjellige ting.